God dag. Takk for sist. Takk for sist. Vi skal gå rundt. Ja, det kjempefint. Bekken igjen, har vasket av droner nettopp, og er i ferd med å bli spist opp av flua. Så det er nok av dem, de svermer overalt her. De er helt sjukt med flua. Så bortsett fra alle fluene, så er det en fantastisk fin kveld.